Hei, og velkommen til informasjonsfilmen i IKT-MUK for uke 38 og uke 39. Og nå har jeg fått med meg hele teamet som har laget IKT-MUK, Ilka og Eva. Det er vi tre som sammen har laget innholdet i IKT-MUK. Og hva som gjelder vecka 38, det har vi i modul nummer 4 som handler om bildebehandling. Här är det viktigt, eller målet är att ni ska vara medvetna om hur bilder är byggt upp. Det finns olika lager. Och att ni kan redigera dem så att, och manipulera dem på ett sånt sätt att ni har en bild som visar det ni vill att det ska visa. Byggd upp av 4 uppgifter som sagt. Och första uppgave det är lagdelte bilder. Du står helt upp till dig vilket program du vill bruka. Vi föreslår GIMP. Bruk gärna Fotostory, ett annat program om du önskar det. Så introducerar vi ett program vi liker väldigt gott som heter TuxPaint som är egentligen ett bildbehandlingsprogram för barn men som har alla de funktionerna som ett äkta bildbehandlingsprogram ska ha. Så syns det kanske någon av er att det är lite tajt och lite enkelt och så skulle ta en selfie. För många av er så är detta helt banalt men vi menar att det är en viktig kunskap. Det kunna ta ett bild och få den raskt över på egen datamaskin för att bruka det i en presentation eller i en undervisningssituation. Så är det ett program som kanske inte alla känner. Ja, det är Google SketchUp. Det handlar om 3D-tegning. Och uppgiften går mest ut på att helt enkelt bekanta er med programmet så att ni vet vad ni kan göra där och se praktiska användningsområden för aktivt arbete med måttstock, alltså med, vad heter det på norsk? Målstock? Målstock. Med aktivt arbete med målstock. Och kanske också tänka vägar av 3D-printing. För denna fila som vi lager i Google SketchUp, den kan vi ta rätt över i en 3D-printer och rätt sätt printa ut efterpå. Och det har vi sett många goda exempel på i enkelte norska skolor. Så har vi kommit till uke 39. Då har vi videoredigering. Och där är det också 4 uppgifter. Videoredigering är en viktig färdighet. Det är massa video i bruk i skolorna, någon som andra har laget, någon du lager själv och det att kunna bearbeta det. Det handlar om både den rent tekniska färdigheten men också tänka på vem är det jag ska visa det för och vad är det jag önskar att visa fram. Och så här har vi 4 uppgifter. Den första är rätt och sätt att visa att du kan videoredigering, klippa upp och sätta på titlar och lage övergångar och såna ting. Så den andra uppgiften det är animationsfilm. Vi föreslår programmet Animated, men du kan få bruka vilket program som du menar är mest hensiktsmässigt så länge du uppfyller kriterierna i uppgiften. På den första videoredigering så föreslår vi VideoPad eller Windows Movie Maker, eller hvis du har en Mac så är ju iMovie ett naturligt verktyg. Digitala fortellinger, där är en uppgave där du ska ha bilder och fortelle med fortellerstämma till historien. Vi föreslår Fotostory 3 för Windows. Det går också att göra tillsvarande uppgave, även om det blir lite mer jobb i iMovie för Mac. Men så är det ett program som kanske inte alla varit borti tidigare, det heter Powtoon. Ja. Och Powtoon är en måte att lage animation på väldigt enkelt, samtidigt som du får ett väldigt proffs resultat. Det är inte så helt ulikt det att jobba i Powpad. Så dette her kommer du raskt til å få dreisen på. Men jeg tror kanskje elevene dine kan bli ganske overrasket over hva du har fått til. Så skal vi si at oppgaven om Google SketchUp kan det være et lite problem i forhold til installasjon. Ja. Her får man ha en Windows-dator med antingen Windows 8 eller Windows 10 og en 64-bits installasjon. Har du inte det så rekommenderar vi att du antingen lånar en kompis sin dator eller går till biblioteket. I alla fall här på högskolan har vi datorer med programvaran tillgänglig. Så hvis du trenger hjelp da, så har vi en stund hatt Skype som verktøy for å kontakte oss. Vi har fått mange tilbakemeldinger fra dere at det var visst vanskeligere enn hva vi hadde trodd i forhold til at Skype for Business, det er liksom veldig tilknyttet av den institusjonen du tilhører. Ja. Så vi velger nå å introdusere nok et alternativ for å få brukerstøtte i dette kurset. Vi utøker også tilgangen på veiledning fra å bare være på kvelden fra klokka 8 til 10 på kvelden
til å også være på dagtid. Så den oversikten du ser på skjermen nå, så vil det være tilgjengelig brukerstøtte veiledning på mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag fra klokka 8.30 til 9.30. Det vil være også på fra klokka 14 til 16, mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, altså merk ikke på fredag. Og så vil det som tidligere være tilgjengelig på kveldstid fra klokka 20 til 22 på mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. I tillegg så er vi også til stede på søndag, for vi vet at veldig mange av dere studentene studerer på søndag kveld. Og det programmet som vi nå introduserer som et alternativ til Skype, det er et videonettmøteverktøy som heter AppRIN. Så skriver du inn adressen apprin.ikt.muk, så går du automatisk inn i et videomøteverktøy som du rett og slett bruker rett i nettleseren. Skal vi vise det kjapt, ja, Ilka? Ja, det gjør vi. Jeg går ut. Da tar jeg adressen appear.in og skriver /IKT-MOOC. Dette er et verktøy som du egentlig kan skrive inn hva du vil etter den siste skråstreken, og så får du et personlig møterom. Så trykker jeg på Enter. Den vil nå automatisk bruke den mikrofonen og det webkamera som er standard på din datamaskin. Da trykker jeg på Enter. Går vi inn, og så vil vi se om noen er tilgjengelig i dette rommet. Så må jeg si at jeg tillater kamera og mikrofon, og det er veldig koselig om vi også kan se dere. Så må jeg tillate at den får lov til å bruke dette kamera. Det var litt gammel kamera som jeg har på her, men med svart og hvitt, og så trykker jeg på Enter IKT-MOOC. Og der sitter Ilka jo! Så, hva kan jeg hjelpe deg med da? Ja, jeg skal gjerne vise fram hvordan dette her faktisk fungerer, ja, da. Og det vi kan vise da er at hvis vi skal velge en annen kamera, en annen mikrofon, så gjør vi det her oppe på toppen. Her får vi muligheten til å velge eventuelle andre kameraer. Og vi kan velge eventuelle andre mikrofoner, og så må man trykke på save etterpå. Det vi også skal vise, Ilka, nå er det jo jeg som søker hjelp, så da kan det jo hende at det skal være lurt at jeg viser fram skjermen min. Og da kan jeg trykke på share my screen, trykke på den, og da må jeg legge til en utvidelse, trykke på den. Da går det litt tid. Og så håper jeg snart at du kan se det vi viser. Jeg har to skjermer på min PC, så jeg må velge hvilken skjerm jeg skal dele. Velger denne og trykker på del. Og da ser du skjermen vår nå med bildet av deg selv. Ja, ser vi flere av dem som er her. Og da må jeg minimere, og som jeg viser her, for eksempel her er problemet mitt hvordan jeg skal sette inn sidetall i Word, og så må jeg vise hva jeg gjør for noe, så håpentligvis kan du gi meg en veiledning, Ilka. Adressen vi absolutt skulle da gå inn på, det er altså appearin.ikt.muk, og da møter du en av våre veiledere som er da tilgjengelig til mange tider i døgnet. Ja, eller oss.